Velkommen til Lek og Lær barnehage. Skriv inn navnet ditt i boksen, eller bare klikk på navnet ditt hvis du har vært her før. Skriv inn et navn, eller velg et fra listen. Hei! Vi snakket akkurat om hvem som får hjelpe deg når du spiller. Bare klikk på figuren, og deretter på hakemerket. Vær så snill å velge meg. Jeg gleder meg til å gjøre ting, og hjelpe deg å løse vanskelige oppgaver. Du får se fascinerende ting i verden hvis du velger meg. Mine forskningsekspedisjoner vil hjelpe deg til å forstå alt. Du gjør klokt i å velge meg. Jeg elsker ord. Det vil du også etter hvert som vi leser og snakker oss gjennom oppgaver. Velg meg! Bildene mine vil hjelpe deg gjennom de mest krevende oppgavene. Det mest naturlige valget av stjernespiller er meg. De vanskelige oppgavene mine vil hjelpe deg til å forstå ting. Hvis du velger meg, vil vennene mine og jeg hjelpe deg gjennom de vanskelige partiene. Hvis du velger meg, skal vi spille på trommen min og synge sanger for å komme oss gjennom vanskelige ting. Velg en av oss til å hjelpe deg når du spiller. Klikk deretter på hakemerket. Jeg heter Frankie, og det jeg liker flott, bare klikk på hakemerket for å begynne. Jeg ser Lekeby. Jeg ser Frankie og alle dyrene. Frankie i sin ballong. Du kan leke med alle dyrene og mate og stelle dem. De kommer der, svever der og lander her. Velkommen til Lek og Lær barnehage. Jeg er Frankie. Jeg prøver å finne et hjem til alle disse kjæledyrene. Det er fint om du kan hjelpe meg med å ta vare på dem mens de er her. Velg et av dyrene og spill spillene for å vinne 4 morsomme kjæledyrpremier. Når du har fått alle de 4 premiene, kan du hjelpe meg med å finne et godt nytt hjem til kjæledyret. Du vil se denne verktøylinjen overalt. Jeg skal vise deg hvordan den virker. Klikk på denne knappen hvis du vil avslutte spillet. Hvis du står fast og trenger hjelp, kan du klikke på denne knappen. Koteavtrykkene viser hvor mange spørsmål du har svart riktig på. Her kan du se hvilke kjæledyrpremier du har vunnet. Klikk her for å vise foreldreknappene på verktøylinjen. Hvis du vil se på statusrapporten, klikker du her. Klikk her hvis du vil endre vanskelighetsnivået. Hvis du vil justere lydstyrken, klikker du her. Før vi kan gå videre, må du velge et kjæledyr. Vær så god. Klikk på ett. Dette er barnehagen. Det er her du starter alle spillene, slik at du kan vinne kule premier til kjæledyret ditt. Flytt musen rundt i rommet. For å spille et spill, klikker du på figurene som beveger på seg. Jeg er en elefant som er glad i bokstaver. Mange bokstaver. Bokstaver er byggeklossene i ord, og jeg er veldig begeistret for ord. Når du har spilt dette spillet noen ganger, tror jeg at du kommer til å like bokstaver nesten like godt som jeg gjør. Hvis du klikker på såpestykket, får du høre en morsom alfabetsang. Klikk på alle boblene med stor A i. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Æ, Ø, Å. Nå kan jeg mitt alfabet neste gang du synger med. B, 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 B. B, B, B. B, B, B. B, B. A, du kan mitt alfabetet godt, du. Bra jobbet! B, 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 B. B, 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 B. C, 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 C. B, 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 C, C. A, du kan vist alfabetet godt, du. Bra jobbet! B, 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 B. C, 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 C. B, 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 C. C, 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 C. B, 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 B. B, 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 B. A, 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 A. Du lærer bokstaver. Det skal si du rensket opp. Her er
kjæledyrpremien du har vunnet. Du har jobbet hardt. Nå det på tide å leke litt. Lek med kjæledyret ditt og la det kose seg med premiene du har vunnet. Velg en premie fra verktøylinjen og flytt den til kjæledyret ved hjelp av musen. Klikk på en av de andre kjæledyrpremiene på verktøylinjen hvis du vil bruke en annen premie. La kjæledyret kose seg med alle premiene. Klikk på tilbakepilen hvis du vil gå tilbake til barnehagen. Jeg ser lekeby. Såpebobleøvelser. Velkommen. La oss lage litt musikk sammen. Velg et band ved å klikke på en av de tre knappene på sceneteppet. Klassisk. Flytt musen over instrumentene på scenen for å høre navnene deres og riffene de spiller. Hvis du vil lage en sang, klikker du på ett av instrumentene på scenen. Flytt instrumentet og klikk det på plass på et tomt sted på notearket. Klikk på play-knappen for å høre sangen din. Jeg skal hjelpe deg i gang med å sette sammen de første instrumentene. Piano. Hvis du vil fjerne et instrument, klikker du på det og drar det bort fra arket. Du kan også erstatte det med et annet instrument. Cello. Fiolin. Vil du være med å spille? Klikk på en av instrumentknappene på venstre side av arket. Da kan du spille en note av gangen på det instrumentet ved å trykke på mellomromstasten. Her kjæledyrpremien din. Du kan enten klikke på play-knappen for å høre sangen din en gang til, eller gå tilbake til lekerommet ved å klikke på tilbakepilen. Flott! Du visst klar for mer lek og moro. Dyremaske. Dyremasker kjempekule. Jeg lager sånne veldig ofte. Det beste ved en maske at du kan ha den på deg eller henge den på veggen. Klikk på et skilleark og velg et klistremerke. Flytt klistremerket til papiret for å klikke på det.
glem å bruke et klistremerke fra hvert av skillearkene for å få en kjæledyrpremie. Masken du nettopp lagret er kjempekul. Oi, du venter vel på dyrepremien din, du? Ok, vær så god, ha det gøy. Den masken er virkelig et mesterverk. Den er kjempefin. Du er visst klar for mer lek og moro. Lekerom. Fotografering. Dyrene skal fotograferes i dag, og de ser veldig fine ut. Men jeg får visst ikke til å stille dem opp skikkelig. Kan du stille dem opp i riktig rekkefølge? Still dyrene opp i rekkefølge fra lite til stort, og begynn med de små dyrene først. Klikk på et dyr for å ta det opp, flytt det til riktig sted, og klikk en gang til for å sette det på trestubben. Begynn med trestubben til venstre. Ok! Det bildet var så fint at det må inn i utklippsboken. Begynn med å sette et dyr på trestubben til venstre, før du setter et på stubben til høyre. Perfekt! Dette bildet må jeg få rammet inn. Perfekt! Du har nå vunnet en kjæledyrpremie. Nå kan du gå inn på lekerommet for å leke med kjæledyret ditt. Flott! Du er visst klar for mer lek og moro. Husk å gi alle de fire premiene til kjæledyret ditt. Etterpå kan du klikke på luftballongplakaten for å finne et godt hjem til kjæledyret ditt. Jeg er flink til å lage ballongdyr. Hvis du kan hjelpe meg med å samle ballonger, så kan jeg lage noe morsomt til deg. Bruk musen til å klikke på det settet med ballonger som vises på flagget. Så klikker du på meg for å gi meg ballongene. Hvis det er riktig sett, skal jeg lage et ballongdyr til deg. Til dette dyret trenger jeg en rosa ballong. En. Du er flink til å telle. Til dette dyret trenger jeg to oransje ballonger. En, to, du er flink til å telle. Til dette dyret trenger jeg to oransje ballonger. En, to, du er flink til å telle. Det var gøy! Du fortjener virkelig denne kjæledyrpremien. Hvilken premie har du tenkt å gi kjæledyret ditt denne gangen? Former. Velg et kjæledyr.
Lekerom. Former. Rimestund. Er du klar for en morsom og rask lek? Gjør deg klar med musen, for når jeg roper ut en form, må du klikke på den. Klikk på formen for å fange den. Når du klikker på riktig form, flyter den opp i hjørnet til høyre. Hvis du klikker på feil form, fortsetter den å bevege seg. Når du har valgt riktig tre ganger, får du noe kult til kjæledyret ditt. Klikk på alle de røde formene. Du fikk tak i den. Du er i bra form. Supert! Du fikk tak i alle formene. Her er kjæledyrpremien din. Hvilken premie har du tenkt å gi kjæledyret ditt denne gangen? Magisk. Ok, jeg antar at du vil sette sammen bokstaver og bilder. Det er veldig viktig å se og høre godt etter når du spiller dette spillet. Så følg godt med. Klikk på bokstaven som gir denne lyden. A, som i an. B. A. C. B. A. De passet perfekt. Kjempebra. Klikk på bokstaven som gir denne lyden. B, som i badekar. A. B. De passet perfekt. Kjempebra. Klikk på bokstaven som gir denne lyden. C, som i cello. C. De passer sammen som hånd i hanske. Ok, jeg har tenkt nøye gjennom dette, og jeg tror denne premien passer perfekt i kjæledyret ditt. Flott! Du er visst klar for mer lek og mot. Jeg har begynt å skrive en diktbok, men ingen av diktene er ferdig enda. Det er veldig fint hvis du vil hjelpe meg. Vet du hva rim er for noe? Jeg kan tenke meg at du hører rim ganske ofte. Ord som krutt og gutt har samme lyd til slutt. En ledetråd skal du få av meg, men å klikke på riktig bilde, det er opp til deg. Tid til å kikke, ja, det skal du få. Bildet på boken må du klikke, så. Kan du hjelpe meg å finne et ord som rimer på sko? Du er en sann poet. Alt vi nå trenger er bildet som rimer på porten. Frankie mistet en av sine sko. Nå må han klare seg uten to. Nei, vent. Han fant den der ved porten. Like under den skitne skjorten. Jeg håper kjæledyret ditt vil like denne premien like mye som jeg har likt å jobbe med deg. Bli så lenge du vil. Jeg kan godt lese diktet en gang til. Du trenger bare å klikke på meg. Hvis du er klar til å gå inn på lekerommet, klikker du på tilbakepilen. Hvilken? Noen mennesker syns at å fly med luftballong er bare for fugler. Men jeg sier til dem, fugler har vinger. Hva skal de med en luftballong? Men nok om den saken. Hvis du ser et sted som ser ut til å være et godt hjem for kjæledyret ditt, bruker du musen til å styre luftballongen mot det huset. La oss finne et nytt hjem til kjæledyret ditt. Men du må se opp for skyene. Bruk musen til å flytte luftballongen til et av husene. Kjære venn, vi har alltid ønsket oss et kjæledyr. Vi kunne ikke vært mer fornøyd med Guro. Tusen takk, familien Røseter. Klikk på skriversymbolet for å skrive ut postkortet. Hvis du vil velge et nytt kjæledyr, klikker du på krysset i hjørnet oppe til høyre. Du har funnet et fint hjem til kjæledyret. Vil du velge et nytt kjæledyr?
Der du! Er du klar for å vinne flere premier til kjæledyret ditt? Klikk på et av spillene og la oss sette i gang. Du visst glad i dikt, du vet. Jeg skulle ønske jeg kunne finne et bilde som rimer på rulleskøyter. Jeg forstår hva du mener, men det... Grinn. Fløyter. Virvelvind. Du en sann poet. Rimer et av disse ordene på virvelvind? Rulleskøyter. Grinn. Fløyt. Når Kato prøver rulleskøyter, det plutselig noen som fløyter. Han spinner som en virvelvind og sklir rett inn i Frankies grinn. Jeg håper kjæledyret ditt vil like denne premien like mye som jeg har likt å jobbe med deg. Bli så lenge du vil. Jeg kan godt lese diktet en gang til. Du trenger bare å klikke på meg. Hvis du klar til å gå inn på lekerommet, klikker du på tilbakepilen. Flott! Du visst klar for mer lek og moro. Dyremaske. Dyremasker kjempekule. Klikk, du kan... Ikke glem å bruke et klister. Masken du nettopp lagret kjempekul. Oi, du venter vel på dyrepremien din, du? Ok, vær så god. Ha det gøy. Den masken virkelig et mesterverk. Den kjempefin. Hvilken premie har du tenkt å gi kjæledyret ditt denne gangen? Såpebobleøvelser. Former. Hei der! Du tilbake for å leke mer med former? Kult! Klikk bare på de blå formene. Du rett, du fikk tak i den. Supert! Du fikk tak i alle formene. Her kjæledyrpremien din. Flott! Du visst klar for mer lek og moro. Lag en melodi. Hei på deg, mesterdirigent. Instrumentene stemt og klare til å spilles på. Rocken. Flott musikk, du. Her kjæledyrpremien din. Du kan enten klikke på play-knappen for å høre så... Flott! Du visst klar for mer lek og moro. Det ikke noe som gir mer glede enn å finne gode hjem til hjemløse kjæledyr. Styr ballongen og la oss hjelpe dette kjæledyret hjem. Kjære venn, Peggy, det perfekte kjæledyret for oss. Vi har ønsket oss et kjæledyr lenge. Tusen takk, familien Ravnås. Klikk på skriver. Du har funnet et fint hjem til kjæledyret. Vil du velge et nytt kjæledyr? Du tilbake. Vil du spille et spill? Kom igjen, klikk på meg. Velkommen tilbake. Jeg har ventet på å få lage flere ballongdyr, men kunne ikke gjøre det uten deg. Til dette dyret trenger jeg... En oransje ballong. En. Kjempebra! Nå kan vi lage et ballongdyr. Til dette dyret trenger jeg to røde ballonger. En. To. Du kjempeflink med tall. Til dette dyret trenger jeg
En rosa ballong. En. Du er kjempeflink med tall. Det var gøy. Du fortjener virkelig denne kjæledyrpremien. Flott! Du er visst klar for mer lek og moro. Jeg er klar til å ta noen flere bilder. La oss stille disse kjæledyrene opp i riktig rekkefølge. Ok, det bildet var så fint at det må inn i utklippsboken. Ok, det bildet var så fint at det må inn i utklippsboken. Perfekt! Du har nå vunnet en kjæledyrpremie. Nå kan du gå inn på lekerommet for å leke med kjæledyret ditt. Dette er den tiden på dagen jeg liker best. Leketid. Jeg ser at du er enig med meg. Hei på deg, mesterdirigent. Instrumentene er stemt og... Yes. Her er kjæledyrpremien din. Du kan enten klikke på play-knappen for... Hvilken premie har du tenkt å gi kjæledyret ditt denne gangen? Er du klar for å klikke på... B... B, B, du kan visst alfabetet godt, du. C, bra jobbet. C, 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 B, du kan visst alfabetet godt, du. C, bra jobbet. C, B, du kan visst alfabetet godt, du. Bra jobbet. Å, skal si du rensket opp. Her er kjæledyrpremien. Dette er den tiden på dagen jeg liker best. Leketid. Jeg ser at du er enig med meg. Denne lille katten. Kjære venn, du har funnet et fint hjem til kjæledyret. Der er du. Er du klar for å vinne flere premier til kjæledyret ditt? Klikk på et av spillene og la oss se. Jeg ser at du føler deg inspirert til å hjelpe meg å skrive noen flere dikt. Det er kjempefint, for jeg har også hatt lyst til å lage flere rim. Vet du hva rim er for noe? Jeg kan tenke meg at du hører rim ganske ofte. Ord som krutt og gutt har samme lyd til slutt. En ledetråd skal du få av meg, men å klikke på riktig bilde, det er opp til deg. Tid til å kikke, ja, det skal du få. Bildet på boken må du klikke, så. Jeg tenker så det knaker på et bilde som rimer på prins. Dronning. Pins. Du er en sann poet.
Se nøye etter og gi beskjed hvis du ser et bilde som rimer på honning. Dronning. Elinor leste om en prins som hadde en helt spesiell pins. Han kunne gjøre ting om til honning, helt til han en dag forvandlet en dronning. Jeg håper kjæledyret ditt vil like denne premien like mye som jeg har likt å jobbe med deg. Bli så lenge du vil. Jeg kan godt lese diktet en gang til. Du trenger bare å klikke på meg. Hvilken premie har du tenkt å gi kjæledyret ditt denne gangen? Dyremasker er kjempekule. Jeg lager sånne veldig ofte. Klikk på et skilt. Du kan ikke glem å bruke et klistremerke fra hvert av skillearkene for å få en masken du nettopp lagret. Er kjempekul. Oi, du venter vel på dyrepremien din, du? Ok, vær så god. Ha det gøy. Den masken er virkelig et mesterverk. Den er kjempekul. Hvilken premie har du tenkt å gi kjæledyret ditt denne gangen? H-I-J-K-L-M-N-O-P Q-R-S-T-U-V-D. Såpebobleøvelse. Dyremaske. Her vil du lære mye om bokstaver. Klikk på bokstaven som gir denne lyden. D som i dukke. F. D. De passer sammen som hånd i hanske. Klikk på bokstaven som gir denne lyden. E som i egg. D. F. E. De passer perfekt. Kjempebra. Klikk på bokstaven som gir denne lyden. F som i fjær. D. E. F. De passer sammen som hånd i hanske. Ok, jeg har tenkt nøye gjennom dette, og jeg tror denne premien passer perfekt i kjæledyret ditt. Flott! Du er visst klar for mer lek og moro. Lekerom. Rimestol. Du er visst glad i dikt, vet du. Kan du si meg hvilket ord som rimer på han? Du er virkelig flink med ord. Jeg trenger virkelig hjelp av deg med denne. Hvilket bilde rimer på kenguru? Itu. Lise tegner med sin hand et artig bilde fint i sand. Det blir en svært stor kenguru som hopper en iglo i tu. Jeg håper kjæledyret ditt vil like denne premien like mye som jeg har. Hvilken premie har du tenkt å gi kjæledyret ditt denne gangen? Er du klar til å levere? Kjære venn, Sofus er det beste kjæledyret vi noen gang har hatt. Tusen takk for at du syntes at hjemmet vårt ville passe godt. Tusen takk, familien Suzuki. Klikk på skriversymbolet for å skrive ut postkortet. Hvis du vil velge et nytt kjæledyr, klikker du. Du har funnet et fint hjem til kjæledyret. Vil du velge et nytt kjæledyr? Er du sikker på at du vil avslutte? Starte et nytt spill! Jeg ser lekeby. De kommer der, svever der, og lander her.